Velkommen til lunsjkonsert her fra Stormen bibliotek. I dag så er hele konserten via en uroppføring. Og det er av den danske komponisten Erik Waldeyer. Erik Waldeyer var født i 1947, og han har en lang karriere som gitarist, oboist og de senere årene som komponist og arrangør. Han har vært solooboist i Stavanger Symfoniorkester i mange, mange år. Og har nå skrevet en blåsekvintett som vi får den ære av å uroppføre i dag. Erik Waldeyer har jo bodd lenge i Norge og har skrevet en komposisjon bygd på norske folketoner og delvis en litt egenkomponert stoff. Den første satsen i denne komposisjonen er kalt Dalfolk. Og det er en komposisjon som Erik har skrevet selv, men inspirert av norske folketoner. Han forestiller seg at det sitter en gruppe musikere langt opp i en dal og musiserer. Det kan jo være hvor som helst i Norge, kanskje her oppe i Nordland. Og denne folketonen, den sprer seg litt rundt i instrumentene og lager en liten sånn fjern følelse av det hele. Og i begynnelsen av dette her så får vi høre kirkeklokkene fra bygda langt borte i det fjerne. Thank you.
Andre sats kalles for Litzskarven. Og det en pols, norsk pols, som en gammel pardans, norsk pardans. Den litt sånn haltende i rytmen, og den en beslektet variant av den svenske polskaen og den polske mazurkaen. Tredje sats det kalles for Månelyst. Og det en komposisjon av den norske felespilleren Nils Økland. Han har skrevet en liten sånn var sak som bygger mye på overtoner og flasjoletter for hardingfele. Og han har prøvd å transkribere den over til blåskvintett. Og fløyta her borte har den bærende funksjonen i denne, og spiller nesten utelukkende på overtoner på fløyta, noe som gjør en veldig sprø og luftig og var klang. Thank you.
Fjerde sats er en av de mest kjente slottene fra norsk folkemusikk, nemlig Fanitullen. Det er en ordentlig bravurslott, og er spilt av alle norske spillemenn opp gjennom tiden. Erik sitt arrangement av dette her er basert på Sigbjørn Bernhoft Osa sin versjon, som ble innspilt på 1950-tallet. Thank you.